History og filosofi på VG2, forelesning om antikken og demokrati i Aten, uke 38. Vi skal prøve å trekke noen linjer gjennom hvordan demokratiet utviklet seg i Aten. Vi har allerede sagt at elementene var der fra før, og vi kan godt si at, at demokratiet slik det utviklet seg i de greske bystatene, er en fortsettelse av en utvikling som hadde begynt i Mesopotamia. Vi kan se for eksempel at Herodot fremstiller den første store diskusjonen om fordelene og ulempene med demokrati og dens konkurrenter, som en diskusjon som fant sted i Mesopotamia, blant Darius, som var Xerxes sin far, og hans venner. Hva det vil si, altså det var tydeligvis ikke, altså vi kan ikke bare stole på Herodot når han gjengir samtaler som skjedde lenge før han levde. Men det vi kan gjøre er å se at de greske statene selv ikke opplevde at det var de som kom opp med ideen først, nødvendigvis. Det var nok de som slåss for demokrati, men det var ikke nødvendigvis de som vant på det. Men etterpå så har vi gitt dem æren av å være demokratiets fedre. De tre begrepene, eller de tre forfatningsformer som du finner i antikken, er da demokrati, som betyr folkestyre, og oligarki, som betyr styre av de få. Og det er det de finner i Sparta, for eksempel. Det var noen få mennesker som på en måte hadde stemmerett og bestemte seg om alt annet, alle de andre. Og tyranni, som betyr, altså, som ikke betyr noe moralsk feil i denne perioden. Men det betyr bare at det er en person som hersker over alle de andre. Og det er den typen forfatning som vi finner i Persia. Så demokrati utviklet seg ganske langsomt i Aten, og vi skal se på de første fasene. Det er kanskje på sin plass også å nevne at demokrati forsvant også veldig gradvis i de første århundrene i vår tidsregning med de romerske keiserne. Og til slutt så fikk vi en type tyranni i Vesten, gjennom store deler av middelalderen. Det viktigste vi må på en måte forstå med demokrati er dens motsetning, og vi kan godt si at retorikken om slaveri er sentral for Athens oppfatning av demokrati. Det var for å unngå å være slaver at de greske statene slåss med Persia. Det var den største begrunnelsen til å stå imot Persia, selv om de ikke hadde særlig store sjanser. De sa stadig vekk, vi vil gjerne være fri, vi vil gjerne styre oss selv. Slaver hadde man fortsatt i demokratier. Det vi kan si er hva tilstanden før demokrati ble til i Aten, var at man, da man lånte penger, eller man lånte noe som helst, dette er i og for seg før penger som vi kjenner til dem, da man lånte ting, så lånte man dem med sin egen person som sikkerhet, akkurat sånn som hvis du tar et huslån i disse dager, så er det huset ditt som er sikkerheten, og hvis du ikke kan betale tilbake lånet ditt, eller ikke kan betjene lånet ditt, så får banken huset ditt. I antikken så var det jo slik at hvis du ikke kan betale, så må du være slaven til den som har lånt deg penger, eller hva det må være. Og med det resultatet så hadde man ganske mange slaver, altså det var mange mennesker som var slaver i antikken. Og man oppfattet da at
demokrati skulle frigjøre folk fra slaver. Vi skal se videre hvordan de behandlet det, men poenget er at man oppfattet enten slaveri som et alternativ til demokrati. Det var de to alternativene. En av de store faktorene som vi hadde før demokrati ble til, det er et veldig sterkt klasseskille. Og da ser vi en utvikling fra den økonomiske og sosiale utviklingen som vi så i Mesopotamia. Etter hvert som man får en overflod av landbruket, så kan man ansette diverse mennesker, og så videre og så videre, og overfloden øker. Det som var i Hellas, som var kanskje spesielt en av grunnene til at man utviklet stadig større mer komplekse politiske former, det var at man kunne drive med handel i mye økt grad. Mange grunner til det. Det ene er at man hadde en sjøfart som tillot reise mellom store stater mye enklere. Det var veldig krongelig til å transportere store varer og tunge varer over land. Da må du ha vogn og hester og det er sånt. Men å bare sette dem i en båt som uansett flyter, det var fort gjort. Så handel, vi kan godt si at de greske bystatene var veldig handelsorienterte, og Aten var en by ved siden av havet. Sparta derimot er ganske sentralt på landet, og de var ikke såpass opptatt av sjøfart. Og vi ser den store forskjellen mellom Sparta på land, og dermed en oligarki, og Aten på sjø, og dermed et demokrati, gang etter gang i gresk historie. I hvert fall, det som denne handelen gjorde, var at man fikk en stadig økende klasseskille. Et skille mellom de som jobbet på landbruk, eller jobbet for andre, og dermed tjente bare lønn, eller nok mat til å overleve. Og så på den andre siden, de som hadde drevet med, hadde organisert landbruket, og som tok fortjenesten, altså pengene, fra landbruket, til å ansette andre mennesker, og dermed er det de som stadig fikk mer penger. Det var det som var det store klasseskillet. Og etter hvert så utviklet det slik at det var borgere som eide store gårder på landet rundt byen. Og så var det slaver eller veldig fattige bønder eller gårdsarbeidere. Og mellom de to så var det handelsmenn, de som på en måte muliggjorde rikdommen til de rike. Og dermed har man på en måte en tredelt stat, men har en spesialisering på tre, en grov del på tre. Vi kan også sette håndverkere for eksempel i middelklassen. Poenget er at de tjente de rike, men uten at de tjente, mens den laveste klassen mer eller mindre solgte sine kropper, enten bokstavlig fordi de ble slaver, eller metaforisk fordi de bare gjorde styrkearbeid, de bare gjorde enkelt arbeid som man ikke trengte utdanning til. Dette klasseskillet ble stadig mer oppfattet som et problem, og etter hvert så ble det jo strid mellom klassene. Og det er klart, du må bruke noen store overtalelsesmetoder for å holde en slik fattig klasse i orden, slik at de fortsetter å gjøre deg rik. Men det er viktig å notere også etter at demokrati ble til, og stemmerett ble mer utbredt, så var det fortsatt slik at det var ca. 3 slaver per 2 borgere, ifølge David Held's bok Models of Democracy. Og dermed selv de som hadde stemmerett,
de var fattige, men de hadde stemmerett. Men de aller, aller fattigste, eller de som var slaver, de hadde ikke stemmerett. Altså, stemmerett var bare for borgere. Så demokrati avskaffet ikke slaveri, men vi kan godt si at den oppstod som, som et fenomen nettopp på grunn av at slaveri ble utbredt. Ok, vi går en gang med den første fasen, og det er fra Solon, som var en av de syv kloke menn som vi studerte i forrige forelesning. Solon ble stemt inn som arkon i 594 før vår tidsregning, og han ble bedt om å lage lover som ville behandle denne store striden mellom klassene. Solon selv kom fra mellomklassen, og han og Solons lover skulle gjøre noe med denne strid. Han gjorde tre viktige ting. Det første var at han avskaffet denne loven om at du kunne ta ut lån med ditt eget liv eller din egen person som sikkerhet. Så han sluttet å skape flere slaver bare fordi folk ikke kunne betjene sin gjeld. Og dermed måtte man slutte å låne ut mange penger. Og legg merke til hvor lite har forandret seg, altså hvor lignende problemer vi har nå som vi hadde da. Om at folk, vi snakker fortsatt om gjeldsslaver. Så vi skal behandle dette videre, men et viktig poeng å huske er at politisk historie aldri kan ses fullstendig adskilt fra økonomisk historie. Vi kommer tilbake til dette. Så man hadde ingen gjeldsslaver, og for å plutselig avskaffe dette problemet og begynne med en ny fase i gresk historie, så kansellerte han all stående gjeld. Dette fikk han stor kritikk for, fordi det var folk som han anklaget ham for å ha lånt veldig mye penger fra andre mennesker like før han kansellerte gjeld. Det virker ikke sannsynlig at han gjorde det, nettopp fordi han hadde nok mistet all respekt, og ingen hadde gjort fulgt hans lover hvis han hadde gjort det. Men det var i hvert fall det som var anklagen. Poenget er at man kansellerte gjeld. Det er også, som sagt, et eget fenomen, og det er diverse religiøse grupper som vil gjerne avskaffe gjeld, eller som kansellerer gjeld. Og du ser nok en gang hvor kurant denne politikken er. Særlig når de ser på for eksempel bevegelsen som vil gjerne kansellere gjelden til, utviklingsland i disse dagene, som betaler vanvittig mye gjeld ut fra utviklingsprosjekt som da gis i form av et lån som de da ikke kan betjene. Så det var den andre. Først ingen flere gjeldsslaver, og så han kansellerte all stående gjeld. Og så den tredje, altså, det er som sagt, det er selvfølgelig mye flere ting her, men de tre viktigste er at han lagde fire klasser, og han delte dem opp etter hvor mye penger man hadde. Så han innførte en litt mer formalisert klassesystem. Det høres selvfølgelig ikke ut som om dette her er noen god utvikling mot demokrati, men det han da gjorde var å si at alle politiske verv må velges ut fra hver klasse. Så når vi ser på oligarki, så er det bare de aller rikeste, eller de aller mektigste, som får lov til å bestemme i politiske verv. Men det nye her er at man institusjonaliserer klassene nettopp for å forsikre seg om at alle økonomiske grupper representeres i styringssystemet. Dette gjennomførte han, og det er derfor Solon oppfattes som den første, eller demokratiets far. Vel å merke, den aller fattigste klassen fikk stemmerett i samlingen, men fikk ikke lov til å ha de aller viktigste vervene. Så det var ikke fullstendig demokrati, og som sagt, hvis de ser også på at ingen kvinner eller barn under 20 år gammel kunne stemme, og ingen barn under 30, eller ingen mennesker under 30 år gammel kunne ha de viktigste politiske verv, og ingen slaver hadde stemmerett, så var det egentlig bare en brøkdel av befolkningen som hadde stemmerett. Poenget er,
dette var den riktige retningen. Etter at solen hadde innført disse, disse lovene, så ble det nedlagt. Det måtte bli fulgt, og man måtte holde på med disse lovene i 10 eller 100 år videre. Kildene har ulike teorier om det. Og dermed for å hindre at noen skulle installere han som en tyrann, eller som kunne tolke alle lovene, så stakk han. Og han reiste rundt i Europa, sånn som Herodot gjorde litt senere, for å bli klok. En sånn dannelsesreise. Vi hører ikke mye om Solon etterpå. Athens historie utvikler seg videre. Jeg tror ikke vi trenger å vite så veldig mye om det, men det er et mønster her om at når man først har et veldig sterkt demokrati, så er det gjerne overtatt av en tyrann. Og tyrannen i dette tilfellet, kort tid etter at demokratiet ble installert, het Peisistratus, og han installerte seg selv som tyrann, og Solon var veldig misfornøyd med det. Men han beholdt veldig mange av de politiske institusjonene som hadde blitt til, og dermed styrket han demokratiet i Aten på en lignende måte til at for eksempel Napoleon ble til en tyrann, men ble på en måte til folkets tyrann eller demokratiets tyrann. Dypt problematisk, men ja, Solon kommer tilbake til Aten til slutt, og blir en gammel mann som protesterer til alt og kvaruleler med alle. Og videre til Kleisthenes. Kleisthenes sine reformer, senere i samme århundre, ved slutten av 500-tallet, utvikler demokratiet på en litt mer gjennomført måte. Og resultatet er det dere ser her av diagrammet, en veldig, veldig sammensatt diagram. Dere trenger ikke å kunne alt dette her, men jeg skal bare vise det fram, bare for å vise hvor komplekst det var. Kleisthenes blandet opp befolkningen enda mer ved å lage 10 grupper som man skulle velge de politiske vervene fra, og den fjerde som Solon hadde, som ikke hadde alle politiske verv, det ble avskaffet, så nå ble det en litt mer gjennomført demokrati. Legg merke til at vi ikke alltid vet hva vi vil si, hva det vil si å være demokrati. Vanligvis så snakker vi om Stortinget, men det var utrolig viktig for de første, for antikkens Hellas, eller antikkens Aten, at rettssalene skulle også være demokratisk stemt fram. Og hvor mange av dere vet egentlig hvordan juryene blir produsert i Norge, for eksempel, og hvordan lekdommer blir valgt ut. Det var veldig gjennomført, veldig strengt gjennomført i Aten. Og det var veldig mange rettssaker i hovedstaden. Så her er det de to store gruppene av mennesker som måtte bli valgt. Det var de sivile myndighetene, altså juryer, dommere, de som skulle bestemme om sentrale saker, og de som skulle lage lovgiver, altså den lovgivende samlingen. Og vi kan godt si at det var en direkte, man pleier å si at det var direkte demokrati. Det vil si at det var voldsomt mange mennesker som skulle delta til enhver tid. Det var alltid ca. 500 mennesker som deltok i de populære domstolene til enhver tid. Og hver eneste dag, og de ble gjerne valgt fra dag til dag, men mange av dem ble valgt på en tilfeldig måte, slik at man aldri måtte gjøre en avgjørelse hele tiden. Og det var noe som Sokrates syntes var helt latterlig. En av grunnen til at han ikke var særlig tilhenger av demokrati, er at man bare velger folk tilfeldig. Andre valgte man på en gjennomført måte, slik at de tilfeldig valgte borgerne valgte
med begrunnelser, noen av vervene, generaler for eksempel, og så videre. Ok, så Kleisternes reformer innførte en litt mer gjennomført demokrati, men disse domstolene, de var på plass allerede. Og det, ja, vi har snakket om at domstoler, og ikke minst eller domstoler som virker ganske demokratiske, de fant man også i Mesopotamia. Poenget er at hvordan megling foregår er en dypt politisk avgjørelse, en politisk problem. Perikles, lenge etterpå, mot slutten av 400-tallet, er en interessant skikkelse. Han var en, kanskje ikke en filosof, men i hvert fall en politiker. Som dere ser fra bildet, så var han en soldat, og han deltok, han var general, i krigen mellom Sparta og Aten. Kort tid etter den persiske krigen, så begynte Aten, og fordi de hadde, det var de, i tillegg til Sparta, som var de store heltene i den persiske krigen, så begynte de å bli en superstat, og tok inn skatt og diverse, og styrte de andre statene. På en måte som Sparta faktisk hadde gjort før den persiske krigen. Dette her likte ikke Sparta, og dermed ble det en krig som raste over hele Middelhavet til slutt. Og den krigen vant Sparta. Perikles er en av generalene, men også en av retorene fra krigen. Som forsvarte Aten, men forsvarte også demokrati. Xenofon, som er en historiker, eller en filosof, som skrev ned Sokrates sine ord i tillegg til Platon, han skrev også ned hva Perikles sa om demokrati, og det var såpass vakkert formulert og såpass godt mottatt at stort sett alle er enige med Perikles om dette. Og han sier at hver ordning som er lagt uten de som skal være lydige til den er hver ordning som er lagt uten de som skal være lydige til den er heller en voldshandling enn en lov. Dette er i Xenofons bok om de minneverdige tingene som Sokrates tenkte. Så vi kan si at demokratiet var veldig styrket gjennom 400-tallet, og den beholdt den formen som Kleisternes hadde gitt den i stor grad. Den ble styrket også i anseelse blant folket, av den persiske krigen, nettopp fordi sjøfart krever veldig mange arbeidere, altså sjøfart krever kropper, det krever mennesker som gjør en enkel jobb, men hærene som er på land, det pleier å assosieres som overklassen. Og nok en gang så har vi da denne motsetningen mellom Sparta, som har en overklasse som slåss på land, og Aten, som har en arbeiderklasse som slåss på sjø. Og i og med at det var nettopp sjøfarten som vant for eksempel Salamis-kampen, som avgjorde hele den persiske krigen i 480, så var det da arbeiderklassen som hadde veldig mye prestisje i Aten på denne perioden. Perikles appellerer til dette. Interessant nok så brukes da demokrati, akkurat sånn som det gjøres i dag, som en begrunnelse for en type imperie. Vi kan se for eksempel at Aten styrte andre stater, og de insisterte på at de andre menneskene i de andre statene kom til Aten for å få megling. Og husk, det er megling som bestemmer hvem som styrer, ikke sant? Så de diverse øyene, øyestatene, måtte reise til Aten
for rettssaker, og det var Athens borgere som i stor grad bestemte om disse sakene. Dermed måtte de betale Athens borgere for å få rettferdighet. De måtte reise til Athen for å få rettferdighet. Og alt dette måtte de takke Athen for, fordi de hadde frigjort disse statene, både fra den persiske makten, og den persiske og dermed tyranniske makten, men også de frigjorde dem ved å gi dem demokrati. Perikles er spesiell fordi han har en tale midt i i krigen med Sparta, som da skrives ned av Thucydides, og det er ikke sikkert hvem som egentlig skrev dem, om det var Perikles eller Thucydides som skrev denne talen i Thucydides sin historiebok, den peloponnesiske krigen, fordi Sparta øye, eller halvøye, het Peloponnese. Og der rettferdiggjør han Athens imperie, nettopp fordi det er bare Athen som er en rettferdig stat, det er bare Athen som har demokrati. Vi hører mye om dette i nåværende statsvitenskap, fordi man prøver å finne realpolitiske begrunnelser for at det er de vestlige demokratiene som styrer verden. Men i Hellas så var krigen tapt. Oligarki var gjeninstallert i 2 år i hvert fall. Altså Sparta installerte en oligarki av 30 mennesker som drepte alle sine motstandere, og som styrte ved å beholde makten selv. Og Aten kom seg egentlig aldri på det internasjonale planet. Vi hører ikke særlig mye om Atens storhet internasjonalt etter dette. Det var Sparta som vant krigen. 4 år etter dette oligarkiet, som bare varte i 2 år, og da var demokratiet tilbake igjen, så ble Sokrates henrettet ved et flertall i nettopp et demokratisk valgt domstol. Ja, han ble henrettet fordi han var assosiert med oligarkiet. Han hadde 2 elever som var medlemmer av denne her 30, disse 30 oligarkene, men også fordi han kritiserte folket, og han kritiserte demokratiet. Med denne tvetydige helten, denne martyr for en ikke-demokratisk regim, så går vi inn i en dypt problematisk historie om filosofenes forhold til politikk. Legg merke til, i tillegg til disse skildene for bildene, så har vi da et par bøker her. David Hell, Models of Democracy, som dere ikke trenger å lese, men som er en moderne lærebok. Men Xenophon, hans tanker om Sokrates, og det var derfra jeg fikk Perikles sitatet.